Laplace ligning som vi ser her beskrevet for todimensionale problemer er en av de viktigste partielle differensialligningene som vi vet av innenfor ingeniørmatematikk. Og det kommer av at den beskriver gravitasjonsfelt, den beskriver elektrostatiske felt, som vi ser her på figuren. Den beskriver også stasjonær varmeledning, og beskriver også inkompressible strømninger, der vi forutsetter at væska er rotasjonsfri. Denne her Laplace-ligning, den er jo da knyttet opp mot komplekse funksjoner på den måten at vi vet jo at de her funksjonene her, phi, er harmonisk når de partiellderiverte med hensyn på x og y, når vi deriverer dem to gang, er lik null. Og dermed så eksisterer det da en analytisk funksjon som vi kan kalle for stor f av z, som har den harmoniske funksjonen her som realverdi, og så finnes det da en harmonisk konjugert, slik at når vi legger sammen de to leddene her, så får vi da en analytisk funksjon. Så det betyr altså at vi kan bruke analytiske funksjoner til å beskrive løsningen på Laplace-ligning. Et annet område som vi skal se på, det er elasticitetsteori, for det lar seg nemlig gjøre å beskrive en del elasticitetsproblem ved hjelp av komplekse funksjoner, noe som vi ser her. Dette er et todimensjonalt elasticitetsproblem. Det er en plate som blir utsatt for strekkkrefter på denne måten, og ved hjelp av kompleks analyse så er det mulig da å regne ut spenningsfordelingen rundt det hullet som vi ser her. Dette er en type anvendelser som vi normalt ikke ser i forbindelse med kompleks analyse. Det er nesten ingen bøker som tar for seg denne type problemer, i hvert fall ikke standardbøker innenfor kompleks analyse. Så på denne måten så er dette kurset her litt unikt. Vi skal nå starte med å se på anvendelser av kompleks analyse på elektrostatiske felt.